Hei, kjære alle sammen. Hjertelig velkommen til Wisdom from North. Hvordan skaper man egentlig positive endringsprosesser i skolen, som blant annet kan motvirke frafall? Eller hvordan kan man skape organisasjoner som virkelig begeistrer? Dette temaet skal jeg snakke sammen med sosiolog, forfatter og foredragsholder Bjørn Hauger om i dag. Vi skal også bli kjent med Appreciative Inquiry, som en tilnærmingsprosess som har hatt fremragende resultater. Og i slutten av intervjuet skal vi samtidig bli kjent med AI-studiet, og dette skal bli presentert av Eira Iversen og Belinda Orten. Bjørn, hjertelig velkommen til Wisdom from North. Veldig hyggelig å ha deg her. Tusen takk for at jeg har blitt invitert hit. Ja, jeg oppdaget jo på en måte deg i høst, da jeg var på åpningen av Nasjonalt Vitensenter for styrkebasert læring i Drammen, på Arbeidsinstituttet der. Og jeg ble veldig begeistret for det dere drev med. Og det var det ikke bare jeg som ble, det var også kronprinsparet. Og de støtter jo, altså Kronprinsparets fond støtter jo det dere gjør der borte. Og jeg synes det var så forfriskende, for det var en helt ny måte å tenke på når det gjelder det å løse problemer innenfor skole eller organisasjoner og sånne ting. Og noe som heter AI og løft, og det skal vi prate om i dag. Men kan du ikke fortelle litt, la oss begynne med dette senteret. Hva det dere gjør der? Senteret et sted hvor vi har startet opp et første studie i Norge som heter et studie Appreciative Inquiry, altså styrkebasert arbeid. Det 50 studenter som går der. Det studiet et samarbeid mellom Høgskolen i Buskerud og Vestfold, Lent, som et firma jeg jobber i, konsulentselskap, og Arbeidsinstituttet i Buskerud. Så det liksom en litt sånn spesiell samarbeidsform, at en høyskole, et privat firma og en offentlig virksomhet har gått sammen om det å drive kunnskapsutvikling. Og så driver vi studier, men vi prøver å tenke at studier kan gjøres på mange måter. Og vi opptatt av hvordan vi kan få til læringsprosesser som gledesfylte, som skaper engasjement, hvor studentene mer medskapende, aktive, og at det på en måte ulike kunnskapsformer anerkjennes, og ikke bare den mer akademiske og teoretiske kunnskapen, men også den praksiskunnskapen som studentene har. Den praksiskunnskapen som elever har. Altså, vi har forskjellige typer kunnskap som vi da prøver å involvere og aktivisere i et felles læringsmiljø, som også gir studiepoeng. Og det synes vi fabelaktig spennende. Og dette Appreciative Inquiry, det hadde ikke jeg hørt om før. Kan du fortelle på en måte hvor dette oppstod, når og hva det for noe? Ja, for det første så det jo egentlig litt dumt og litt rart å bruke et amerikansk ord, egentlig et engelsk ord. Appreciate, verdsette, anerkjenne, undersøke, inquiry. Det egentlig en aksjonslærings- eller aksjonsforskningstradisjon som første gang ble brukt i et større utviklingsarbeid på et sykehus i USA på 90-tallet, eller på 80-tallet, unnskyld. Og den store oppdagelsen de gjorde på det utviklingsarbeidet, det var et svært sykehus som i alle organisasjoner har noen problemer og noe som fungerer godt. Det som har vært liksom den rådende måten å tenke på at når du skal endre noe, så begynner du med å identifisere problemet. Du kartlegger årsaken til problemet, så lager du en handlingsplan, og så setter du i gang tiltak, og så setter du i gang for å skape de ønskede endringene. Veldig mye erfaring at det egentlig ikke bidrar til å skape så store forandringer. Ting blir stort sett status quo. Det en tendens at det leiter etter problemer, så finner du veldig mye problemer. Du kan løse problemene, men på en måte du kommer tilbake til sånn som ting i utgangspunktet var. Og det gjelder i alt i skole, organisasjoner og alt mulig? Ja, jeg kommer litt mer tilbake til det. Det høres kanskje litt rart ut, men utgangspunktet at du har en forestilling om hvordan ting skal være, og det basert på en forestilling om hvordan ting da. Når Cooper gikk inn og begynte å forske der, så oppdaget han en ting, og det var at det var jo også mye liv, mye glede, mye stolthet i organisasjonen. Men de hadde fått et oppdrag å finne fram til det som var det største problemet, identifisere årsakene til problemet og lage en handlingsplan. Men parallelt så oppdaget han at i den samme organisasjonen som de var opptatt av å finne problemer og løse problemer, så var det samtidig, og det poenget mitt, et viktig poeng, samtidig i den samme organisasjonen så det også mye livfullt, det mye bra, det mye engasjement, det mye god praksis, det mye god kvalitet. Disse to tingene eksisterer side ved side. Og hvis begge disse to tingene eksisterer side ved side, så var han nysgjerrig på hva om vi skifter fokus og begynner å undersøke det som vi ønsker å skape da.
For det ikke sånn at det ikke at du først må løse problemene, og så skal du lage en handlingsplan, og så skal du skape det som bra. Det som bra der. Ja. Så hva med å gå rett begynne med på en måte å finne ut hva som gjør at ting allerede bra, og begynne fra pluss i stedet for å begynne fra minus. Og så fikk han støtte til å si, ja, men se hva som skjer når du gjør dette. Så begynte han å undersøke undersøke aksjonsforskning, samtaler med leger, sykepleiere om god praksis når de lykkes, det som skapte engasjement, glede, overskudd, begeistring, høy kvalitet på tjenestene. Og så viser det seg at når han begynner å snakke med folk, så skapes jo på en måte engasjement. Det skapes glede, det skapes entusiasme. Altså i samtalen i seg selv skaper de verdiene som forskningen skal bidra til å skape mer av. Samtalene skaper det. Undersøkelsene skaper det. Og så hadde han masse undersøkelser, snakket med sykepleiere, smågruppeintervjuer, parintervjuer, utelukkende forskning på hva var det som fungerte godt i organisasjonen. Så holdt de på med det en periode, og så ble de innkalt til ledelsen for sykehuset for å rapportere hva som skjedde. Så kvia de seg litt for å gå inn og rapportere, for de hadde skiftet fokus. De hadde ikke gjort det de på en måte hadde blitt bedt om å gjøre, de skiftet fokus over til velfungering. Men det sykehusets ledelse kunne vise var at på en måte det har vært brå endringer i forhold til kvalitetsindikatorer, helseindikatorer i forhold til folks helse, tilbakemelding fra brukere og så videre. Altså det har skjedd dramatiske positive endringer. Så de lurte på hva som hadde skjedd. Så forklarte de at det de hadde gjort var å skifte perspektiv på forskningen. I en fotnote i den rapporten de skrev til sykehuset, så beskrev de den nye type forskning. Og der står det appreciative inquiry. Det de hadde gjort, det var et anerkjennende fokus når de undersøkte det som skjedde i organisasjonen. Og så begynte de å funderes på hva var det ved denne måten å undersøke på. Altså samtalene i seg selv skapte forandringen. De behøvde ikke å lage handlingsplaner, tiltak, intervensjoner. Det var samtalene i seg selv, undersøkelsen i seg selv, så ut til å skape endringer. Og første gang jeg fikk tak i kunnskapen om denne forskningen, så jobbet jeg selv med et aksjonsforskningsprosjekt i Aust-Agder, sammen med en aksjonsforsker i Oslo. Når dette her? Dette var på slutten av 90-tallet, som jeg kom over disse... Det var du som kom over det? Ja, vi var en gruppe som jobbet med disse utviklingsprosessene, og da var det noen andre som tipset meg, har du lest dette? Så tenkte jeg, nei, det har jeg ikke lest. Jeg var litt skeptisk, jeg har ikke lest det. Ja, det jo interessant. Ja, men jeg ble veldig fascinert. Jeg har selv jobbet med aksjonslæring, aksjonsforskning, medvirkningsbasert, det vet vi. Det å involvere folk, det at folk selv får et eierforhold til endringer, det skaper bedre resultater enn du blir fortalt, styrt, kontrollert. Det vet vi mye om. Men det som var det nye her, det var at det utgangspunktet var å tenke seg at vi har muligheten til å skape enten det ene eller det andre. Vi kan på en måte prøve å reparere ting. Det ikke det at det feil. Du kan gå inn og prøve å reparere. Men det noe annet å tenke seg at det går an å utløse potensialer. Så da kan du velge løse problemer. Det ikke feil. Men da har du løst et problem. Men hvis spørsmålet hvis du skal skape vitalt liv, skape eksellens, fremragenhet, så kan du ikke skape det gjennom å løse problemer. Da har du løst problemer. Ja, for det sier du blant annet. Jeg har 2 bøker her. Ja. Det gode elevmøte og organisasjoner som begeistrer. Så sier du noe om, eller noen av forfatterne sier at vi har kanskje en kultur som går på litt sånn middelmådighet ok. At vi ikke så opptatt av at ting skal være fremragende. Men dette går litt på det, at vi skal gå for eksellens da, excel. Ja, og så poenget jo ikke, det ikke et mål i seg selv på en måte å altså, ikke være fornøyd med det vi har, eller på en måte hele tiden skulle strekke seg, men det ligger kanskje i vår menneskenatur i hele tiden å prøve å gjøre ting best mulig. Så viser det at når vi får lov til å bruke vårt potensial, våre talenter, vårt engasjement, når vi blir begeistret over det vi holder på med, så både har vi det bedre og presterer bedre. Men det som interessant at jeg tror at hovedkulturen, altså det som den mest vanlige å gjøre, det å tenke seg at vi må jo begynne med problemer, eller det det vi legger lettest merke til. Og så det jo sånn at i alle familier og i vennskapssituasjoner på arbeidsplasser, så har det jo også et positivt fokus, men en veldig interessant oppdagelse at
Det skjer ganske store endringer når du endrer kvantiteten av samtaler rundt det positive i en organisasjon eller en familie. Hvis det sånn at i alle klasser, da, alle skoler, hos alle barn, så finnes det samtidig noe som bra og noe som dårlig. Og da blir mer valget vårt spørsmål sånn, hvem av de sidene skal vi ta utgangspunkt i når vi skal drive et endringsarbeid. Og det en tendens til at når ting problemer, det når jeg begynte på en tredje klasse på Ringshaug skole, hadde jobbet med personalet et års tid, så ble jeg invitert til å jobbe med en klasse. Og da var utgangspunktet at det var mye småkonflikter. Foreldrene var ikke fornøyd. Det var ganske utrygt miljø, forteller lærerne. Tredje klasse? Det var tredje klasse. Så var da spørsmålet, hva skal vi gjøre? Og da var også 2 alternativer. For det jo sant, de opplevelsene som både lærere har og foreldre har, at de hadde masse eksempler du kunne fortelle om ting som ikke fungerte godt. Men i vårt samfunn har vi en tendens til å si at det finnes en sannhet. Ja, men da det sannheten om den klassen. En alternativ måte å tenke på at det finnes også en annen sannhet, hvis vi stiller noen andre spørsmål. Og det også en sammenheng med hvordan vi forstår verden, og hvordan vi handler i verden. Så hvis du ser etter det som problemet, så forstår du at her det problemer, du ser problemer, og du handler ut ifra at barn problemfylte, foreldre problemfylte, så blir det på en måte litt selvoppfyllende da. Så det jeg inviterte klasseleder og teamet som var i klassen, å si, ja, det ikke sånn at det ikke eksisterer problemer i den klassen. Det har de beskrevet, og det sant, og det slitsomt. Men kanskje vi kan skape forandringer gjennom å fokusere på at det finnes også en annen virkelighet. Og hva vil se hvis barna også oppdager at de barna de ikke vil leke med, også barn som det interessant å leke med? Hva vil se hvis de barna som synes skolefag litt teit, oppdager at skolefag flott? Hva skjer? Altså, det handler også om tenkesett til barn. Så kan vi starte et prosjekt hvor noe av det som utgangspunktet å begynne fra pluss. Og at det handler om å endre måten de snakker sammen på, og tenke på, og dermed også handle på. Altså prøve å endre kulturen. Og når de begynner å forstå hverandre på en annen måte, så kommer kanskje de positive handlingene. Og hvordan klarte du det? Jeg klarte det ikke, men dette var jo en idé som ble lansert, og det noe av utgangspunktet. Har de lyst til å prøve denne ideen? Ja, det hadde de. Og du fikk jo med alle foreldrene, og alle var med, ja. Alle var med. Så vi etablerte et prosjekt, for du må jo omsette en sånn vag idé til konkrete handlinger. Så vi etablerte et prosjekt som kalte Minnefangerprosjektet. Minnefanger? Minnefanger, ja. Og det handlet om nettopp det at hvis det sånn at gode ting skjer, så må vi trene barn til å se de gode tingene. Og da minnebok en god metafor. For det et sted i hvert fall på den tida, dette noen år siden vi jobbet med det, minnebok, de skrev i minnebøkene til hverandre, og minner på en måte positive opplevelser. Altså de skrev om gode minner de hadde hatt? Ja, så vi brukte aksjonslæring. Så først så presenterte lærerne for klassen sin at nå inviterte elevene med i et utviklingsarbeid for å skape et best mulig klassemiljø for alle barna. Og det skulle de gjøre sammen. Og barna skulle få lov til å være med. Elevene skulle bli invitert til å være med som medforskere. Gjennom å undersøke og forske på når klassen, når barna hadde det på sitt aller beste, i friminuttet, i klassesituasjoner, hjemme på SFO. Og så forklarte vi dem opplegget, og hver dag det ble satt en liten økt. Jeg hadde vært ute i friminuttet. Identifiser, skriv ned et kort minne. Når hadde du det bra? Når på en måte fungerte leken god? Før de startet opp da, med forskningen, så hadde klassen en sånn liten brainstorming om alt det de ønsker å skape, alt det de satte pris på, alt det som var verdifullt i klassen. Så laget de en liste med 30-40 forskjellige ting som de syntes var meningsfullt, viktig, bra, ting de likte, ting de ønsket mer av. Det kunne for eksempel være at alle fikk være med å spille fotball, både jenter og gutter. Det kunne handle om å bli invitert hjem til en bursdag. Altså det kunne handle om mange ting som handlet om inkludering. Det var konkret. Og allerede etter første timen hvor den lange lista var laget, så kommer en av elevene inn og sier, frøken, nå må vi ha en samtale, for vet du hva? Nå har alle jentene fått være med å spille fotball. Og da griper jo læreren en av dem og sier ringsamtale. La oss sette ned, la oss høre historien. Og da forsker de sånn,
Hva var det som bidro til at nå denne gangen ble alle med å leke? Så sier jeg, jo, det var Petter. Og Petter sa, vet du, han husket på det vi hadde snakket om, at alle skulle være med. Og Petter var den. Så spør læreren, du Petter, fortell om jeg hører at du var den. Og Petter blir, ikke sant, vokser. Så allerede etter første friminutt så skjedde de nye positive handlingene. Foreldrene samlet minner hjemmefra. Disse minnene ble lest opp, blant annet på et foreldremøte. For de ble påvirket, de også, foreldrene, tror jeg. Og vi hadde fokusgruppesamtale med foreldrene, et annerledes foreldremøte, hvor vi ikke underkjente at ting var vanskelig, men sånn var det, men det var også ting som var bra. Så vi brukte da foreldremøtene til å samtale om det foreldrene satte mest pris på i klassen, ved måten barna ble inkludert på, måten de lærte på, de gode minnene barna fortalte om når de kom hjem fra skolen. Så satt foreldrene rundt et bord og fortalte historier på samme måte som barna. Og gjennom de samtalene så oppdager jo foreldrene at den mammaen som har et barn som de kanskje trodde ikke var så hyggelig og hjelpsom, var et barn som var hjelpsom, som kanskje hjalp når mor var syk, eller hjalp sin søster, eller gjorde gode ting. Altså når de historiene ble fortalt, så det endelig sånn, jøss, er det sånn den er, og kanskje vi kan gjøre... Da begynner folk å handle annerledes. Så Minnefangprosjektet gikk over 1 år. Skrive i minneboka, SFO-ansatte, barna gjorde det, foreldrene gjorde det, historiene ble fortalt. Men var det bare den metoden dere brukte? Fordi at jeg vet at AI har så mange metoder, for eksempel det å skrive ned drømmene sine for fremtiden, og den finne styrkene til barna og sånn. Ja. Dette var egentlig det første, dette utviklingsarbeidet skjedde i 1990, vi begynte på Ringstad skole i 1994, 2004, og det var egentlig den første skolen hvor vi tok i bruk denne måten å jobbe med endringsarbeid i direkte arbeid med barn. Så det var litt spennende for dere også? Så det var utrolig spennende og full av entusiasme. Og det var ikke sånn at alle problemer ble løst, men det lærere beskriver, foreldre beskriver. Jeg fikk et langt brev fra en mamma som var FAU-leder. Han sier at du var takket for denne måten å jobbe på. Det hadde fått dem til å tenke helt nytt. Det hadde skapt positive forandringer i klassen. Det har skapt mer inkludering, det har skapt mer ro, skapt mer arbeidsglede. Så det var liksom den første erfaringen for å bruke denne måten å jobbe med endringer i en organisasjon, altså en liten klasse, ved å involvere barn, ikke å lage handlingsplaner, men å begynne å undersøke det som var bra. Og når historiene begynte å fordeles i klassen mellom barna, så skjer det noe spennende at de begynner å se på hverandre på nye måter, de ser på skolen på nye måter, og ut ifra det springer det ut nye handlinger. Utrolig oppløftende. Ja. Jeg må spørre, hvordan fikk dere kronprinsparets oppmerksomhet? Nei, det er den andre historien, fordi jeg også vi har jobbet inn mot videregående skole, så i 2005 igjen, så møtte jeg en leder for en organisasjon som jobber med ungdom som ikke har på en måte funnet plassen sin i ordinære videregående skoler. Noen av dem blir omtalt som drop-out-elever. Mange av elevene kan fortelle at de har en diagnose, ikke alle. Noen har språkbarriere som gjør at de ikke kan fungere så godt i norske læringsmiljøer. Så Buskerud fylkeskommune har etablert et eget opplæringstiltak for den gruppen av ungdom mellom 16 og rundt 20 år. Er det Arbeidsinstituttet? Ja, det er Arbeidsinstituttet. Og der også var noe av utgangspunktet når jeg møtte hun som var leder, Ingebjørg Mæland, at de var en organisasjon som fungerte godt, men de var en organisasjon som hadde vært nedleggingstrua mange år. Altså de var på en måte ikke en robust organisasjon. Og igjen kunne spørsmålet være sånn, ja, her er en del problemer, hvordan kan vi få løst dem? Den alternative måten å si på Arbeidsinstituttet er det fantastisk mye flott som foregår. La oss undersøke hva som er potensialen i denne organisasjonen, og gå rett på å begynne å skape det. Så vi begynte å jobbe med pedagogisk plattform sammen med de voksne i organisasjonen. Og så, etter 1 år, så begynte vi å jobbe systematisk med det samme tenkesettet i arbeid med ungdommene. Og dette er ungdom som selv, mange av dem beskriver seg som blant de ikke-kule, som kanskje skoletapere, som har lite selvverd og tro på seg selv.
Og som lett også mange voksne vil tenke at ja, men her må vi legge lista lav, for de kan jo ikke så mye. Ikke sant? De har jo ikke altså, du tenker at det er noe ved dem som gjør at de presterer dårligere, ikke har på en måte de samme ressursene som andre. Ja, under normalen, liksom. Under normalen. Ja. Og da er det veldig lett å legge lista lavt, da. Ja, da tilpasser vi oss at de er lavt fungerende, eller noen vil si dårlig fungerende. Og da forholder vi oss til dem, og da blir det kanskje medvirkende til at... Ja. Og det kan bli en selvoppfyllende når det blir møtt på den måten, når det blir snakket til på den måten. Så der gjorde vi også akkurat det samme. Utgangspunktet var å si, ja, men det er jo en måte å se dem på, at ikke de lykkes. Men det går an å lage en helt ny historie, for de har potensial, ressurser, læringsglede, talenter, flotte verdier. Det er den andre siden av mynten. Hvis ingen har spurt etter det, så la oss begynne å spørre etter det. Og da jobbet vi sammen med hele personalet litt og finne ut hvordan kan vi gjøre det på en praktisk måte. Og en av de tingene vi da gjorde, det var å tenke sånn, vi trenger faktisk praktiske verktøy som gjør at alle ansatte lærer seg eller tar i bruk en måte å snakke sammen på, hvor det blir grunnmåten. Så vi eksperimenterte med bruk av appreciative inquiry, som er sånn grunnmåte for å undersøke det som fungerer godt, inn i elevsamtaler. Så vi utviklet et konsept som vi kalte anerkjennende elevsamtaler. Og den kan alle ta i bruk, og det handler om en strukturert måte for å undersøke det som fungerer godt hos elevene, når de er på sitt beste. Og fra når de er på sitt beste, begynne å undersøke hva er det som gjør at det fungerer godt, og da kommer vi inn på samtaler om styrker. Og når vi begynte å gjøre det, så jobbet vi også med verktøyutvikling. Så blant annet så fordi mange, altså når vi jobber med barn og unge, så handler det om å gjøre ting på en enkel måte. Visualisering er bra. Da jobbet vi med blant annet trær, styrketre, tegne opp store trær i klasserommet. Og med utgangspunkt i tre, så kunne vi tenke at tre er et symbol på liv, det kan bli livskraftig. Og hvis vi ser på ungdommene som livskraftige, så kan vi da begynne å forske på hva som skaper livskraftigheten. Så utenfor stammen, så sa vi sånn, ja, en stor stamme, livskraftig, la oss få en historie som forteller når du er på sitt beste. Så kan vi skrive den historien utenfor stammen, og så må det være noen årsaker til at det blir så livskraftig. Rotårsakene til suksess, det kan vi jo skrive inn i røttene. De tingene. Så kunne elevene si, jeg er på mitt beste, jeg lykkes i å lære, jeg har det godt når jeg er trygg i klasserommet. Så kan det stå som en rot. Så kan vi spørre videre, hva er det som gjør deg trygg? Jo, det som gjør meg trygg at. Så begynner de å undersøke mer om de betingelsene som er til stede for at de skal ha det godt. Og der er vi litt forskjellige. Så begynner lærerne å oppdage, oi, du trenger det, ja, det må være til stede for at du er trygg, for at du skal prestere godt, for at du skal ha det godt. Da kommer en mye nærmere med hverandre? Så kommer det mye nærmere hverandre, og en oppdager at ungdom er forskjellig, men egentlig så har alle et stort ubrukt potensial. Det handler om å finne nøklene til det. Og de må vi undersøke sammen. Jeg og du. Det var veldig sterkt når jeg var på den åpningen, og så var det jo flere av ungdommene som snakket selv og fortalte historiene sine til kronprinsparet. Det var veldig rørende og veldig sterkt. Det er sterkt fordi at alle oss vil folk vel. Og jeg tror særlig når vi kan identifisere oss med at når noen har det vanskelig, og vi kan høre en historie fra å ha det vanskelig til å blomstre, ta av sitt potensiale, ikke bare det, men stå fram som forbilder. Når de kan fortelle deg en sånn historie, så er det utrolig rørende. Og det som er interessant er at det er ungdom etter ungdom etter ungdom etter ungdom på Arbeidsinstituttet som kan fortelle lignende historier fra å ha vært i en situasjon, ikke oppleve at de lykkes på skolen, ikke oppleve at de er kule, ikke oppleve det at de er forbilledlige. Fra å ha vært der til å si, jeg kan få til alt, jeg kan lære alt, jeg kan bli hva som helst. Og den forandringene er ikke tilfeldig har blitt skapt. Den kan skapes, for potensialene ligger i oss. Da. Og dette ble oppdaget av kronprinsparet. Og de har jobbet med dignity, de har jobbet med... Ikke sant? Ja, det hang veldig i tråd, tenkte jeg, med det de driver med. Så det var ikke overraskende at de var der, på en måte.
Nei, og det var ikke overraskende fordi at de har et stort sosialt engasjement. Og jeg opplever de har et sånn genuint ønske om å bidra til å løfte fram ungdom som er i vanskelige situasjoner. Og når de da kom over på en måte, eller fikk høre om det som skjedde på Arbeidsinstituttet, så ble det første veldig nysgjerrig. Og de ba om å komme på besøk. Og når de kom på besøk første gangen, så ble de behandlet som andre. De ble involvert i læringsprosesser, bruk av AI. De ble involvert i å ha samtaler med ungdom for å identifisere ungdomsstyrker. Og ungdom som da, noen omtaler som drop-off-ungdom, hadde intervju med kronprinsparet for å identifisere og forske på kronprinsparets styrker. Her er vi like. Og Så fint! Ja, og det er utrolig modig også av ledelsen på Arbeidsinstituttet. Og Arbeidsinstituttet tenker at folk er folk. Kronprinsparet er også mennesker med hjerte og vil bli behandlet som vanlige folk, med respekt, men også gjennom å involvere. Det er utrolig tøft. Det er et studie som dere har nå. Jeg tenker det er veldig aktuelt for de som blir skikkelig inspirert nå og får lyst til å lære mer om AI, så er det faktisk mulig. Og vi har nå snakket med noen veldig søte jenter som heter Eira Iversen og Belinda Orten. Og de skal fortelle litt om hvordan det er å gå på AI-studiet. Vi tar AI-studiet i år. Det er et annerledes studie. Veldig annerledes studie. Det er ikke sånn at du sitter i en sal og følger med i stillhet og kan tenke på andre ting. Nei, det er mer sånn learning by doing. Ja. Prøve ut verktøy og prosesser og gjøre mye. Hva lærer vi? Finne styrke, blant annet. Positiv fokus. Finne positiv fokus i hverdagen. De har jo blant annet det der eksempelet med elefanten, skal jeg forklare det? Det er så genialt. At alle sitter liksom med hvert sitt perspektiv, da. Og hvis Belinda hadde holdt i en hale på en elefant, Og jeg var blind. Og du var blind, og jeg var også blind, og holdt i øret, og så skulle vi snakke sammen om hva vi egentlig holdt i, så ville jeg forklart den som en teltduk, eller, ja, ikke sant? Noe i den duren, og du liksom... En sånn lang greie med en bust på, eller sant? Ja, slangeaktig greier. Og begge to har jo rett. Men det er fordi at du har en del av elefanten, og jeg har en annen. Hvert sitt perspektiv. Fortsatt begge to har sant. Ja. Og da må det ganske mange til for å beskrive en hel elefant. Mange perspektiver. Og det er det den, hva jeg klarer å si det til, sosialkonstruksjonismen går ut på. At det finnes ikke én sannhet. Det finnes perspektiver. Hvorfor tar vi det her? Jeg er lærer i Re kommune, og der jobber vi med noe vi kaller smart oppvekst, som handler om å finne styrker til barna og snu, altså i stedet for barna får vite veldig mye om hva de ikke er gode på, men hvis du hele tiden forteller dem hva de er gode på, så får de mer en rettesnor på hva de skal gjøre, og hva de skal fortsette med. Så hele Re kommune jobber med det. I mange forskjellige teknikker, og vi har laget vårt eget materiell og sånne ting. Og innenfor smart oppvekst så ligger ART-programmet, et sosialt treningsprogram, og AI da. Tankesettet. Veldig bra. Hva skal du bruke det til? Jeg har jo lyst til å bruke det til livet mitt, ja da, i livet. Lære barna mine å snu fokus. Men jeg har også lyst til å lære andre det. For nå går ikke jeg på skole, men jeg får jo være med å bidra både i Smart-prosjektet og på Vitensenteret sitt opplegg. Så jeg ønsker jo at så mange som mulig skal få lov til å få muligheten til å føle litt på et nytt og annerledes fokus. Det er et studium som forandrer tankesettet ditt. Ja. Og hvis du sitter her som student og har litt sånn pessimistisk nei-tankegang, så sliter du. Det kan bli ubehagelig. Ja. For det er litt sånn stemning.
Så de som ikke er vant til det, kan kanskje få seg en liten bakoversveis, men jeg tror at det føles bra etter hvert. De brenner janteloven, for å si det sånn. Ja. Første halvtimen så presenterte alle læreren seg altså med sånn der applaus og alle liksom hyllevannstreker. Og så skulle vi presentere oss, dette var første dag, så skulle vi presentere oss på 8 forskjellige måter uten den vanlige heien, liksom. Ja. Så vi fikk mange sånne praktiske oppgaver hele tiden. Plutselig så skulle vi gå rundt i rommet og finne en med brune øyne, da. Skulle jeg da, Jeg skulle finne det med blå. Ja. Og så skulle du snakke om finne et eller annet de hadde felles, for eksempel, eller et eller annet sånt. Og det tok en kvarter, eller noe sånt. Og så satt vi oss ned igjen. Og så hører vi på litt forelesning, og så nei, nå må vi finne på noe annet gøy. Og så det opp igjen, og så skal du finne en det er mye aktiviteter, og vi intervjuer hverandre, og det er alltid et felles opplegg på hvis man skal diskutere et tema, så skal du først tenke for deg selv, så skal du snakke 2-2, og så skal du gå inn i grupper, og så skal man plukke de elementene. IGP heter det, og det handler om å respektere at man trenger egentlig å tenke litt først, før man begynner å prate med andre. Dette bruker jeg i skolesammenheng og sånt da. Og så er det en fin måte at alle får sagt sin mening, og følelsen av at man får uttrykke seg. Så tar man frem de viktigste elementene liksom ut av gruppa til slutt, når alle har fått diskutert seg gjennom hva synes vi var viktigst ut fra det her. Men den viktigste modellen de presenterer først er jo AI-modellen, en 5D-modell. Og etter vi hadde presentert hverandre på det som er så snodig med modellen, det at du først går inn i en sånn drøm, da. Hvordan det er når studiet er over, og du er ferdig, hvordan det føles, og du har mottatt karakter, og du er ferdig med eksamen, og så står du der og presenterer et avisinnlegg på hvor bra du gjorde det. Og hvordan studiet har vært. Allerede første dagen gjør man det. Før du har lært noe som helst. Ja, og det er for å visualisere og lage deg et mål, rett og slett. Alle trenger noe å peke mot, så hvis man da leter etter ønsket sitt og drømmen sin, så er det lettere å gå den veien. Og for noen er det skikkelig vanskelig. Og da fant du fort ut at det å fjerne alle begrensningene, for eksempel å si at men så vinner du masse penger i lotto da. Hvordan har du det da? Nei, da kunne de klare kan man drømme. Ja, så det er å sprenge noen grenser. Kvitt noen boksmentalitet. Og tanken er jo at du da, hvis du setter målet lenger frem enn du opprinnelig tror da, så vil du komme langt. Så anbefaler vi det? Ja. 15 studiepoeng tar vi nå, og så er det 15 nye, og så er det 30 på slutten. Så det er 60 studiepoeng sammen. Kanskje vi gjør det. Greier med det. Ha det! Ja, jeg må jo innrømme at det studiet virker veldig spennende. Jeg får lyst til å ta det selv. Hvordan fungerer det? Er det en bachelorgrad du får? Eller, det er i hvert fall poengbasert, og det er høyskole? Vi har, som jeg sa, det er et samarbeid med Høgskolen i Buskerud og Vestfold, Arbeidsinstituttet og LEN. Vi har begynt med et 15 studiepoengs emne, introduksjon av disse arbeidsmåtene, som er en første introduksjon av hvordan man leder denne type endringsprosesser, styrkebaserte endringsprosesser. Det er 15 studiepoeng, og det går som et deltidsstudie. Og så har du 2 emner til, som går på fordypning, mer ferdighetstrening. Så det andre emnet som går der nå, det er et emne som handler om ledelse i relasjonelle prosesser, altså 2 og 2, i team og på klassenivå. Så hvordan leder du den type prosesser, altså mer på ferdighetsnivå. Og så kommer det tredje emnet som er utviklet, men som vi ikke har satt i gang ennå. Det er på organisasjonsnivå. Hvordan leder du transformasjonsprosesser i større organisasjoner, i lokalsamfunn og mellom organisasjoner. Sånn at det til sammen så utgjør dette 60 studiepoeng og vil bli en årsenhet som går over 2 år. Okay. Hvor kan folk finne denne informasjonen hvis de nå har lyst til å melde seg på dette, eller? Ja, du finner det på nettet, selvsagt. Du finner det hvis du går inn på Vitensenteret sine hjemmesider, vis.no, eller på aistudier.no.
som er sånn 2 nettsteder da, som presenterer studiet. Ja, og det kan man selvfølgelig også finne på Facebook. En annen ting, i februar så skjer det noe spennende. Kan du kort fortelle om det, sånn avslutningsvis? Ja, i februar så har vi en konferanse. Dels så vil på en måte studentene som går på studiet, 50 studentene, presentere en del av sitt arbeid. Det vil også være invitert organisasjoner som jobber styrkebasert fra mange steder i Norge for å presentere sine erfaringer. Det er blant annet, det kommer organisasjoner som Røde Kors, som jobber med dette i arbeid med barn og unge over hele Norge. Så dette begynt å bli skikkelig spredt? Det begynner å bli spredt. I Asker kommune så jobber hele sektoren som jobber med barn og unge, altså helsestasjonsvirksomheter, barnevernsvirksomheten og så videre, bruker AI i organisasjonsutviklingssammenheng der. De kommer. Lillesand kommune jobber med det samme. Attføringsbedrifter som jobber med det. Det kommer skoler. Det kommer fra og innenfor psykisk helsevern og psykisk helsearbeid, hvor AI brukes. Så det er på en måte en rekke organisasjoner som vil presentere erfaringer. Studenter vil være der. Og vi inviterer folk som er interessert i dette fagfeltet, som er nysgjerrige på hva det styrkebaserte arbeidet er, som har lyst til å lære og bidra med kunnskap til å komme. Og det er på Union Scene i Drammen. Og det er en hel dag. Hvilken dato? Det er 12. februar. Og da kan alle som vil komme, egentlig? Det kan alle som vil komme, og vi har som ambisjon at vi skal være 300 der. Er det noe du vil avslutte med? Ja, vi snakket litt før vi begynte her at noe av utfordringen det å jobbe styrkebasert er på en måte, logikken er ganske enkel, og potensialene er veldig store, men den rådende måten å tenke på som handler om å gå fra problemer og tenke mer sånn organisasjoner som noe ordinært, mennesker som noe ordinært, det er behov for på en måte å få et kanskje større skifte, hvor i samfunnet over mot å tenke styrker og jobbe styrkebasert. Og det å få til det er noe vi trenger mange folk til å være med i en annen type samtaler. Og det betyr at mange bør være med i å endre måten vi snakker sammen på, endre måten vi tenker om hvordan utviklingsarbeid kan skje. Og det er veldig oppløftende, og derfor er jeg veldig glad at vi får muligheten til å presentere disse perspektivene for flere. Takk for at du gjør dette arbeidet, og for at du bidrar med disse samtalene. Jeg blir veldig inspirert og skal virkelig fortsette de samtalene på mine arenaer. Lykke til i februar, og takk for at du kom på besøk. Tusen takk. Og takk for at dere så på Masse lys herfra. Ha det bra!